Rett opp litt! Dommeren er ikke fornøyd med utrettingen. Sett opp! Kom igjen! Kom igjen, mann! Kom igjen, mann! Kom igjen! Ha det kroppen! Nå er stødig! Der ja! Stiv opp! Der ja. Hva er det? Hæ? Der er tiden ute. Dommeren er åpenbart ikke fornøyd med... Men dommeren er ikke helt fornøyd. Du er likevel stående med sølvmedalje i klassen.